President, på ganske kort tid skal det legges ned rundt 400 døgnplasser innenfor rusbehandling over hele landet. I Helse Sør-Øst alene legges det opp til at over 100 døgnplasser blir borte fra neste år. Samtidig legges det opp til kortere behandlingsopphold. Det er tverrpolitisk enighet om at rusbehandling skal ha kort ventetid, at det skal være mangfold i tilbudet og at behandlingstilbudet skal være bra. Og det skulle egentlig bare mangle. For når du utvikler en rusavhengighet, så er det på mange måter samfunnet som har svikta. Høyre, Venstre og KrF foreslår å stoppe den nedbyggingen av døgnplasser vi ser nå. Sørge for at vi fremdeles har lange nok opphold, at vi har egne recovery-baserte medikamentfrie tilbud, egne tilbud for kvinner, at ettervernet styrkes. Og grunnen til at vi fremmer de forslagene er jo fordi vi ser hva som skjer med døgnplasser og behandlingssteder over hele landet, og vi er bekymret for hva det får å si. For en pasientgruppe som lever i snitt 15 år kortere enn alle andre, som ikke er gruppa som roper høyest, som mister mangfoldet i behandlingstilbudet, mister valgfriheten, får et dårligere tilbud, og som kan få det vanskeligere med å bli rusfri. Og så får vi høre at det kommer en forebyggings- og behandlingsreform. Ok, når kommer den? For nå er det 3 år siden rusreformen falt i Stortinget, og da den gjorde det, skyldte Arbeiderpartiet og Senterpartiet på at den ikke inneholdt nok på forebygging og på behandling. Og det har aldri vært noen motsetning mellom å vedta en rusreform og samtidig ha politikk for bedre forebygging. Men her står vi da, 3 år etterpå. Og hva er fasiten? Den reformen som hastet så veldig, den er utsatt og utsatt og utsatt, samtidig som Senterpartiet løper rundt og snakker om tvangsmidler hos politiet som forebygging, på tvers av all kunnskap vi har på området. Samtidig legges det ned døgnplasser over hele landet, og hvis det er sånn at det er bedre med dagbehandling og timesbehandling noen ganger i uka, i stedet for døgnopphold, så skal ikke jeg sette meg til dommer over det. Men når det legges ned flere hundre døgnplasser på kort tid, når vi vet at økonomi er begrunnelsen flere steder, når bruker- og pårørendeorganisasjoner roper varsko, så skal vi lytte. Noen trenger dagbehandling, men noen trenger også langvarig døgnbehandling. Mange med ødelagte relasjoner og alvorlig rusavhengighet trenger tid til å bygge relasjoner, til å bygge selvtillit og en rusfri identitet. Og det burde i utgangspunktet ikke være så vanskelig å stemme for dette. Lange nok opphold, en framskrivning som sier noe om behovet hvis det virkelig har endret seg, egne behandlingstilbud for kvinner, muligheten til å velge medikamentfritt eller recovery-basert. Jeg skjønner at vi ikke kan endre anbud, men vi kan si noe om hva vi forventer at en pasientgruppe som lever 15 år kortere enn alle andre skal ha av tilbud. Og med det, president, tar jeg opp forslagene som Høyre er en del av.